Med disse produktene som vi har benyttet I dag, både på graffitifjerning og rengjøring, så de tilpasset alle Stenis fasadeplater og alle de ulike underlag. Produktene også miljøvennlige. Generelt I markedet så det en utfordring med fjerning av graffiti og generell rengjøring av fasadeprodukter. Steni har jo tre forskjellige overflater som alle tåler høytrykksvask og de vaskemidlene som Blue & Green har I sitt sortiment. Miljøvennlighet viktig for Steni, det samme med at det dokumenterbare produkter I markedet.